Ja, gera eitt lítið vídeo nakka her. Hetta ikki Hósea 11:5. Han skal ikki venda aftur inn í Egyptaland. Jeg hugsi at jeg har skrivet sånn inn í, fyrir det enska into. Jeg har grunnt yfirst nere rettlega nekk nu, og jeg sutje til at inn í kan vera ui, ta det ui kvønnfall av føreskon. Det faktisk rætt. He shall not return into Egypt. Into Egypt kan vera inn í Egyptaland ella ui Egyptaland. Men til munur at ta det in Egypt, ta det ui Egyptalande. Og i her framerker at dette kvørjunfall, og det hette øysene. Into Egypt, altså av enskund brukar man into fyrir a framerkja kvønnfall. Into framerker kvønnfall av enskund. In framerker kvørjunfall av enskund. Det vil si into Egypt kan også være ui Egyptaland, vi angar i ending. Så det måneden mellom hetta og hetta av føreskon, til den i-endingen her. Tog du hetta atter til engelsk, så altså ui Egyptalandet, til in Egypt. Men han vendi atter ui Egyptaland. Prøv tog det til engelsk. He returned into Egypt. Ta mata vera, du veist da. Tog dette rætt. Tog du det atter, så kommer du til samme ørslit. Og et annet døme at her, he jumped into the sea. He jumped into the sea. Vi sier bare, han leip ui havet. Men hvis det stod enskund, he jumped in the sea, så hei det vært, han leip ui havenum. Sørst du? Det vil si at inn styrer kvørjunfall, og into styrer kvønnfall. Og i hesum førenen her, det pura vanligt at vi sier han leip i havet. Vi hadde ikke sagt han leip inn i havet. Altså, det kunne være inn i havet, det er ikke vært for kjærst, om det var neiut. Bare om man vil legge mer dent av okkurst og i tog høpe. Ankerstein i Bibelene det neiut at det inn i av føreskon òsne. Tog at det er mer grafiskt, det lyser nekka. Men ta i navn og onga i ending heva, så neiut å sia inn i. Til dømes Danmark. Vi kommer inn i Danmark, og han i Danmark. Her ikke munur av kvørjunfallet og kvønnfallet. Ta måst du sia, han vendi attur inn i Danmark. He returned into Denmark. Han vendi attur inn i Danmark. Tog at han vendi attur i Danmark for en annan tydning. Det er jo enskund, he returned in Denmark. Så var det til at medan han var i Danmark, så vendi han attur herfra som han var i åren. Tog hatta ikkje rett her. Hvis vi var attur her, han skal ikkje venda attur inn i Egyptaland. Ta det åra mykje, og ta det fullt ut. Han skal ikkje venda attur inn i Egyptaland. Det føles så negv. Jeg vil hova kvart inn i her vekk. Han skal ikkje venda attur i Egyptaland. Men Assyrieren skal være konkur hans herra. Jeg tog at slutt av venda attur. Han skal ikkje venda attur i Egyptaland. Det blir så negv av føreskon. Han skal ikkje venda attur inn i Egyptaland. Og at det neiut. Det vil si at skriver bare i Egyptaland, så det faktisk rætt. Som jeg har gjort her, en funpussing. Han skal ikkje venda attur i Egyptaland. Det lettare å sia, det fløyer betre og sitter betre, og utiffører teksten.
Så hatt det ting som finstille nu, men det et vers som ikke føles så rikosmykje og fullt ut, og inn og i sitter vel, og ligger vel av tungene, så einfalt det ikke, men her som det virker som en klumpur ui, her fjerni inne og lett ui standa. Som sagt, ta jeg ui til immuner av kvannfalli og kvarjumfalli. Det ikke munur av kvannfalli og kvarjumfalli, så løper det saman, og så feiler ui. Så at jeg har altså grøyn for det som tenker noen. Det har vi altså, ja. Gjør så vel. For jeg takker sammen om, så merker ui til. Ui kan merke til, eller inn ui kan også merke til. Vi færa, hver det dit når vi ui Estrøyten. Vi ui Estrøyten. Og vi færa en tur inn i Estrøyten. Eller vi færa en tur ui Estrøyten. Ui Estrøyten, det merker til Estrøyar. Såleis kan ui og inn ui merke til. Og vi færa ui eller inn ui Egyptaland. Vi færa ui Egyptaland. Inn ui Egyptaland. Såleis det her. Ja. Det det her i stuttum, at inn ui og ui kan merke til. Og det gjør det også i føreskon. Og et annet lite døme om into og ui. Sammanbordet mittel engst og førest, så kan man säga from English into Faroese. Og her vil man sagt ur enskon ivri førest. Eller from English to Faroese ur enskon ui førest, sagt du? Det kan også være ui. Ja. Det kan være ivri ui eller ui. Ur enskon ui førest. Det vil si at ui hever òsne tan tøytningen som sværa til. Vi pysja sia ur enskon tilførest. Tu ur hvis nekka kjemur ur øynun, ja så fer det ui okst anna. Ur ui. Ur bilen ui bilen. Ur enskon ui førest. From English to Faroese. Og samme hatt her, from English into Faroese, ur enskon ivrui førest. Så det her into Egypt. Vi kunne si inn i Egyptaland, vi kunne si ui Egyptaland. Vi kunne si til Egypta lands. Det sværar til det. Men into Egypt det samme som inn i Egyptaland og ui Egyptaland òsne. Og til meira bøynløys tutt. Såleis kanst du få sjálv årene som standa til at standa av føreskon. Og tuttningen 100% rattur.